Jeg er Ola Mattsson, og i dag er vi ute og tester My SkiStar. Vi har to mål for dagen. Vi skal kjøre alle heisa i Trysfjellet, og så skal vi kanskje da få, håper vi i hvert fall, få en pin i My SkiStar som belønning for det. Akkurat nå sitter vi i Fjellekspressen på tur opp. Klokka er 9. Det ser ut som det er klart på toppen. Vi tror vi får en kanondag. My SkiStar er sesongens kanskje artigste nyhet, synes vi i hvert fall. Det er en tjeneste, gratis, koblet opp mot skipasset ditt, der du kan registrere deg, få en profil, og der all statistikk om skikjøringen din samles. I tillegg vil du få pins i belønning. Hvis mer du kjører på ski, hvis flere pins får du. Det å kjøre alle heiser på en dag, være en såkalt heisplukker, det er en fin måte å bli kjent i anlegget på, og noe som vi anbefaler våre gjester å gjøre en av de første dagene å være på en tur. Jeg er på vei mot skihytta. Det gamleste skiområdet her på sørsiden av fjellet, og her det hele begynte. Vi bygde Stemag i 1977, parallellen kom i 1980, og det er på en måte skisportens vugge i Trysil. Vi er på vei mot. Kom igjen! Ja, nå er vi i Toppekspressen. Vi har gjort unna ganske mange heiser. Vi er stort sett ferdige her i Fageråsen på nordsiden til fjellet. Nå er planen å kjøre løpet 53 ned. Vi skal ta Kanken opp en tur, og så fortsetter vi videre ned til Brynbekken, så videre ned til Høgegga. Det ble en bra dag. Vi klarte det vi sa vi skulle klare, nemlig å kjøre alle heisa i Trysil. Vi klarte det med god margin faktisk. Og ifølge My SkiStar appen har vi kjørt nesten 5000 fallhøydemeter. My SkiStar har gitt oss en belønning. Vi har fått en pin for at vi har kjørt alle heisa i Trysil. Så alt i alt, summa summarum, en super dag.